Jeg tenkte vi kunne ta litt. Hvordan er lyden? Check! Test! Det er fredag. Det er en bra dag. 2. desember. Yes. Men... dessverre så er det jo noen som ikke har... ikke har en like god dag som alle andre i hvert fall. Dagen er ikke like bra for alle. Og... så vi tenkte at vi skulle gjøre noe med det, i hvert fall for én person i dag. Sørge for at vedkommende får en forhåpentligvis bra dag. Det er en god start på dagen. Det er nå klokka er... 10. Klokka er 10, så er jo starten på dagen for noen. De som ikke jobber 9-4, liksom. Men vi har i hvert fall valgt opp å stå opp litt tidlig i dag for å gjøre noe fint for en annen. Det er viktig å ha. Sånn. Da blir han glad. Det håper jeg. Ja, det vi skal gjøre er... det er en mann som alltid sitter på samme sted. Hver eneste dag. Han er der fra før du... gå på jobb til du kommer hjem. Det er utrolig mange som kjenner han igjen, og han sier hei og håper alle får en bra dag og sånt. Han sitter der alltid med lite klær, har ikke hansker. Så det vi ønsker er å sørge for at han blir litt varmere. Enkelt og greit. Da har vi vært og gitt, gitt tingene vi kjøpte til han. Han ble naturligvis veldig glad, men hadde ikke lyst til å stille opp på film. Dere får liksom ikke sett der hvordan han er som person og sånt, men han er dødssnill. Ja. Det første han sa når vi kom og spurte hvordan det gikk, var jo også at han var veldig kald. Så, ja, han satt der uten handsker og... og det er vel 5 minus nesten i dag, så... vi har vært ute i 10 minutter, og vi fryser på henne. Og han har sittet der fra, gud vet, klokken 7-8 på morgenen. Så det passet jo egentlig veldig bra, at vi... at vi ga noe handsker og skjerf og... det er veldig fortjent. Ja. Syns det. Hva skal vi si? Hva skal vi si? Hva skal vi si? Eller hvordan skal vi si det? Da har vi gjort noe for et annet menneske i dag som forhåpentligvis hjelper og gleder det mennesket i dag og i dagene fremover. Ja, jeg tror han setter veldig pris på det vi har gjort. Det er litt sånn. Det var på en måte det som var målet vårt også. Og... vi gikk derfra med et smil, han smilte. Håper at noen av dere smiler. Sånn. Ja, vi føler det er viktig å huske på litt det om at julen handler om å glede andre. Og det føler jo da vi at vi har gjort i dag. Ja. Og så blir man alltid litt glad selv. Det er heller ikke feil. Det er veldig sant. Man kan altså, glede seg selv ved å glede andre. Det er sant, ass. Starta dagen tidlig og få mye ut av den gleden, og, mest sannsynlig. God start på dagen. Og god samvittighet. Og god 2. desember.